43-54. Uldan har vært minnsett, han har 1-1-68 som lokken kapper, men han blir Nefstad 72-50. Notering på Tobiasen før, på 68-91, det tar vi opp til 9-0-3 på. Go to the ball.
fotosendene med en målgang, og det som skjedde i forrige par. Da må vi ut og manuelle tidligere. Da melder man til ditt dan 66-42. Det er 52-68. Da blir det fart, det sa jeg i sin gang.